tro at jeg er spinna gæren. Men sånn høres det altså ut inni et helikopter, dere. Det er forferdelig bråkete. Og det å kunne lytte på pasientene inni helikopteret, det er faktisk ikke mulig. Det er det faktisk en forsker som har undersøkt, og det har vi bekreftet at det går ikke an. Så da må vi gjøre noe annet, og da har jeg begynt å ta i bruk et nytt diagnostisk hjelpemiddel. Og det er sånne små mobile ultralydapparat. Så som dere ser, et apparat i dag er ikke sånn som det var for 10 år siden. Apparatene i dag er små, de er plass i lomma mi, og jeg kan ta dem med ut til pasientene der de er. Og et sånt apparat kan jeg bruke altså til å se inn i pasientene mine, i stedet for bare å lytte på dem. Og det er intuitivt veldig smart å gjøre. Og det er hele bakgrunnen for mitt doktorgradsprosjekt, som handler om bruk av mobile ultralydapparat for å oppdage punktert lunge. Så da må jeg begynne å forklare litt, hva er punktert lunge? Jo, da skal jeg vise dere en illustrasjon. Og da må jeg klære meg litt. Fordi at vi skal jo tross alt se inn i brystkassen. Og her ser dere et bilde av brystkassen. Sånn ser det ut. Dette er et tverrsnitt gjennom brystkassen, der vi har høyre lunge på denne siden, og vi har venstre lunge her på denne siden. Så det her er et tverrsnitt gjennom brystkassen. Og som dere ser, så er det noe galt med den høyre lungen. Det er kommet luft inn i brysthulen, og lungen har kollapsa litt sammen. Og det er det vi kaller for punktert lunge, eller på legespråket for pneumotorax. Så hvis jeg bruker begrepet nå pneumotorax videre i foredraget mitt, så er det altså luft inni brysthulen jeg snakker om. Og det er en tilstand som er veldig vanlig. Vi ser det ofte ved bilulykker, for eksempel det å få en airbag rett i brystkassen, få rattet rett i brystkassen, få knivstikk, skuddskader, eksplosjonsskader, fallskader. Veldig mange skader kan gi denne tilstanden. Cirka 1 av 5, eller 20% av pasientene, har en sånn pneumotorax. Så det er en vanlig tilstand. Problemet er, som jeg viser dere nå, det er vanskelig ved bare å undersøke pasientene og finne ut dette her. Det er vanskelig å bare lytte på dem, og ta på dem, og finne ut at lungen er punktert. Spesielt da utenfor sykehus, der det er mye støy, det er uoversiktlig, det kan være kaldt, altså det kan være mange faktorer som gjør at det er veldig vanskelig. Og i tillegg da, når vi da kommer ofte inn på sykehuset, så tar de ofte et vanlig røntgenbilde av disse pasientene. Og de kommer jo inn, de ligger jo gjerne på båret, og da legger seg røntgenplaten, ligger da under pasienten, sånn som dette, så tar man røntgenbildet, og så går røntgenstrålene gjennom brystkassen, sånn som dette her, og da mister man den luften som ligger foran lungen. Så sånne bilder er veldig dårlige til å oppdage den luften som ligger her. Bare halvparten oppdages. Og derfor kommer ultralyd inn som et veldig nyttig verktøy, og det er det vi har kikket på i min doktorgrad. I tillegg så er denne tilstanden, er den farlig for pasientene? Ja, det er den. Litt grann luft, det tåler de fleste av oss. Problemet er at når det har skjedd en skade, så er det en risiko for at denne luftmengden kan øke og øke og øke. Og det som da skjer er at denne lungen på høyre side, den presses over mot motsatt side. Man får altså et voldsomt trykk inni her, det vi kaller for en trykkpneumotorax. Og så kan dere jo gjette litt, hva er det som ligger midt imellom her? Jo, der ligger hjertet og slår, sant? Når dette presses over, så kan det klemme av hjertet fullstendig, og da dør pasienten. Så dette er en veldig viktig tilstand å få oppdaget for oss som er leger. For det er veldig lett å behandle det, det er det som er poenget. Det man gjør da er å bare stikke en nål eller bruke en kniv og lage et hull inn mellom ribbeinet her, for da går jo luften ut, sant? Da går dette trykket ut, og da redder vi livet til pasientene. Så det er en hyppig tilstand, den er farlig, men den er lett å behandle. Vi må bare kunne oppdage den, det er det som er poenget. Og da er vi tilbake til mitt doktorgradsprosjekt. Og den første studien i det prosjektet, den kom jeg på etter at jeg møtte denne karen her. Dette er Tord. Dette er mandagens VG. Han er 14 år gammel når jeg møter han i Sirdalsheiene. Jeg bryter ikke taushetsplikten, for alt står inne i VG her. Tord har skutt av sin far i en jaktulykke. Han var peppret i hagel, som dere ser på bildet her. Han var våken når vi kom fram, og han klagde over at han hadde vondt i brystkassa si.
Heldigvis hadde jeg da ultralydapparatet med meg ut. Og på vei inn til Stavanger Universitetssykehus så undersøkte han med ultralydapparatet mitt og fant en bitte liten luftlomme, eller liten pneumotorax, på venstre side. Helt i toppen. Og den var så liten at jeg begynte å lure, er det riktig det jeg ser? Og da var det sånn at, jo, kanskje er det riktig. Og vi fikk bekreftet det når vi tok en sånn computerrønken inne på sykehuset. Da tok de et bilde av Tord, og de fant en bitte liten luftlomme helt i toppen av lungen. Og jeg skal nå forklare dere litt om hvilken metode, hva er det vi gjør med ultralyden for å oppdage en pneumotorax. Det skal jeg nå vise dere. Da må jeg lage en liten ny lungemodell. Og da har jeg med litt sånn småverktøy her. Skal jeg ta den litt nærmere. Altså, lungen består av luft, og det kan vi nå illustrere med en ballong, sant? Dette er en lunge. Den består av luft. Den er omtrent sånn som her. Og vi kan bruke ultralyd til å se på lungen. Ultralyd er veldig bra til å se på solide organer, sånn som leveren som ligger her, milten som ligger her. Problemet er når vi ser inn i luftholdige organer, sånn som lungen er, så vil ultralydbølgene spres i alle retninger. Da kommer det veldig få signaler tilbake til denne ultralydproben, og vi får ikke dannet noe skikkelig bilde på skjermen. Heldigvis så er det sånn at lungen, den ligger inne i en lungesekk, som jeg har illustrert med denne plastikkposen her. Så inni der ligger lungen. Og som dere ser, den inni her, så er det masse glidemiddel. Så kan dere le av det, men kroppen er full av glidemiddel. I mange steder så har vi glidemiddel. Og når vi puster inn og ut, så ligger lungen og glir sånn som dette her. Den ligger inne i lungeposen og glir frem og tilbake når vi sitter i salen her nå og puster. Og hvis vi nå bruker ultralyden, så er det nettopp denne glidebevegelsen vi kan se. Så når lungen sklir frem og tilbake, og jeg holder proben mellom ribbeinene her, så kan jeg se denne glidebevegelsen. Det er et normalt funn. Det betyr at lungen er i vegg, og at den ikke er punktert. Men så snakker jeg jo nettopp dette her. Hvis du er uheldig og er i en bilulykke, eller noe annet, så kan jo det verste skje, sant? At du kommer, du smeller med bilen din, bang! Så punkterer lungen. Og hva skjer da? Jo, når vi da holder ultralydproben mellom ribbeinene, så er glidebevegelsen borte. Da ser vi ingen glidebevegelse. Og finner vi det hos en skadd pasient, sånn som jeg gjorde hos Tord, så er det sterkt funn på at det kan være en pneumotorax. Så det er bakgrunnen for det vi gjør. Så tilbake til den studien, første studien som jeg gjorde. Den fikk altså min idé når etter jeg hadde flytt Tord inn til sykehuset. Så tenkte jeg at jøss, ultralyd må jo være fantastisk følsomt. Men hvor følsomt er det? Hvor liten mengde luft må til før jeg kan oppdage at denne glidebevegelsen forsvinner? Så da gjorde vi en studie. Da måtte vi ha enda en ny modell. Og som dere sikkert skjønner, så er det litt vanskelig å gjøre eksperimentelle forsøk på mennesker. Så det vi brukte da var at vi la en del griser i narkose. Og så opererte vi inn et sånt lite dren som dette. Et lite plastikkdren. Opererte vi sånn inn i brysthulen som dere ser her. På den måten kunne vi sette inn gradvis økende mengde luft via dette drenet. Så da kunne vi få en liten pneumotorax til å bli større og større og større. Og for hver gang vi satt inn luft, så var det frem med ultralydapparatet, og så se, kan vi se lungeglidning eller ikke? Det var en relativt enkel studie, og hva fant vi så i den studien? Jo, vi fant dette. Dette fant vi. 18 milliliter var det vi måtte sette inn på drenet her, før vi kunne se at glidningen var borte, og at vi kunne stille diagnosen. Det er en veldig liten mengde. Til sammenligning så må det 400 milliliter til på et vanlig røntgenbilde for å se. Altså 20 ganger mer luft enn det som var mulig med disse små apparatene. Så det var den første studien vi gjorde. Så gjorde vi flere studier, og igjen, det har sammenheng med pasienter jeg har møtt i det virkelige liv. Vi hadde en pasient som hadde punktert lunge på begge sidene. En motorsykkelulykke i Kristiansand. Vi skulle flytte den inn til Oslo. Og han hadde en bitte liten luftkappe på begge sidene sine.
Og så spurte jeg kirurgen i Kristiansand, skal du putte inn et sånt dren her nå, før vi flyr han til Oslo? Nei, det hadde han ikke lyst til, for det var så lite mengde luft. Så sa jeg til han, ja, men jeg kan ikke lytte på pasienten min i helikopter, jeg har veldig liten mulighet til å overvåke de. Ja, det betydde ingenting til faen. Så da måtte vi fly den pasienten inn. Igjen så hadde jeg med meg ultralydapparatet, så tenkte jeg, er det noen metode her nå som jeg kan bruke for å følge, utvikle dette her seg? Blir det større, blir det mindre? Kan jeg bruke apparatet mitt til å følge med på hva som skjer? Og da må vi jo fortsette videre. Da må jeg ta den her litt igjen. Da er vi over på studie nummer to og t-skjorte nummer to. Og det må jeg forklare et fenomen som vi kaller nå for lungepunktet. Og hva er lungepunktet? Jo, selv om lungen er punktert, som dere ser her, så er det sånn at noe av lungen er fremdeles i kontakt med innsiden av brystveggen. Det punktet her, det er akkurat det punktet der lungen slipper taket. Og når vi puster inn og ut, så beveger dette punktet seg. Så her er det utpust, og her er det innpust. Så dette er en dynamisk situasjon der lungen sklir på innsiden av lungesekken. Og dette lungepunktet var vår hypotese. Hvis vi kan finne det og følge det, så kan vi kanskje si noe om hva som skjer med pasientene, og hvor mye luft som er inne i brysthulen. Og da gjorde vi to ting. Vi måtte da sammenligne igjen, så brukte vi grisemodeller. Vi opererte inn disse drenene våre, det var vi begynte å bli veldig gode på. Og så brukte vi... Ups. Skal vi se, tape den der. Vi satt inn gradvis økende mengde luft igjen, slik at vi fikk en gradvis større og større pneumotoraks. Og vi brukte ultralyd. Men det vi gjorde denne gangen var at vi sammenlignet ultralyd med computerrønken, det som kalles for CT. Og det er den beste undersøkelsen som finnes. Og da får vi sånne bilder som dere ser her. Vi får et tverrsnitt gjennom brystkassen. Og dette lungepunktet kan vi da se med ultralyd. Men vi ønsker å sammenligne hvor nøyaktig kan vi finne det med ultralyd, sammenlignet med CT. Og for å gjøre det, så skannet vi da lungen, og så fant vi lungepunktet, og så satt vi inn en nål akkurat der vi mente lungepunktet var. Her hadde jeg egentlig tenkt å be om frivillig fra salen, men det ble vel litt feil. Sånn at vi satt inn en nål, og så rett etterpå så tok vi da disse grisene gjennom CT-skanneren. Dette ble gjort på et sykehus i Danmark. Der var det ikke så nøye på hygienen som jeg i Norge. Så da gjorde vi det altså på CT-maskinen inne på sykehuset. Og noen ganger traff vi jo akkurat, mens andre ganger så plasserte vi kanskje lungepunktet her nede. Og da kunne vi måle forskjellen med lungepunktet funnet på CT og det som vi fant med ultralyd. Det var den ene tingen vi gjorde. Så gjorde vi en ting til. Og det var å måle avstanden på disse CT-bildene fra brystbeinet som er her. Det er det beinet vi har fremme her. Så trakk vi en rett linje ned til lungepunktet. Så målte vi den avstanden. På den måten så kunne vi gjøre det vi kaller for en regresjonsanalyse. Vi kunne sammenligne den avstanden mot det volumet som er inne i brysthulen. Regresjonsanalyse, det er litt sånn guffent ord. Men et eksempel på en regresjonsanalyse er å se på sammenhengen mellom høyden og skonummer. Hvis man ser på to variabler og sammenligner de, det er en regresjonsanalyse. Det gjorde vi med brystbein, lungepunktavstanden og volummengden. Og hva fant vi så i denne studien? Jo, da må vi nok en gang skifte lerret. Jeg har ikke flere nå, altså. Jeg lover. Dette er siste. Jo, vi fant noe veldig spennende. Vi målte altså 131 sånne lungepunkt, målte vi med nåler. Og vi fant en gjennomsnittlig forskjell mellom dette lille apparatet og CT-maskinen, som er gullstandarden, på 6,8 millimeter. Det er omtrent sånn som fingertuppen min her. Det er veldig, veldig, veldig nøyaktig. Og denne regresjonsanalysen, den har jeg tegnet inn her. På Y-aksen så har vi avstand, og på X-aksen så har vi volum. Og vi fant en fin rett linje imellom dette avstanden, imellom brystbeinet,
og dette lungepunktet. Og hva betyr det? Jo, det betyr følgende. Det betyr at jo større mengde luft som er inne i brysthulen, altså jo større pneumotoraksen er, jo lengre ut måtte vi få finne lungepunktet. Så fant vi lungepunktet helt her oppe, så var det lite volum. Fant vi det her, var det litt mer. Fant vi det helt her ute, så var det en stor pneumotoraks. Samtidig så fant vi ut at det å bruke ultralyd for å finne lungepunktet var en veldig nøyaktig undersøkelse. Og det er jo veldig interessant. Det er klinisk veldig interessant. Da kan vi plutselig begynne å bruke ultralyden til å tegne et kart. Vi trenger ikke bruke nål. Vi kan jo bare sette et kryss på brystkassen der vi finner dette lungepunktet på pasienten. Og det var det jeg gjorde med den pasienten fra Kristiansand. Jeg satt disse punktene, og jeg kunne følge pasienten for hvert tiende minutt og se at punktene var på samme sted hele veien. Full kontroll på vei inn til Oslo. Det gjør at vi kommer til oppsummeringen. Hvis jeg skal oppsummere forskningen så langt, så er det at ultralyd i dag er noe helt annet enn det var for 10 år siden. Vi har nå mulighet for å ta med denne teknologien ut. Det er en rivende teknologisk utvikling, og det er veldig potent virkemiddel. Vi har vist via min forskning at vi kan oppdage veldig, veldig små mengder med luft, så det er et veldig følsomt og nøyaktig verktøy. Og vi har også vist, som faktisk de første i verden, at vi kan bruke ultralyd til å monitorere størrelsen og monitorere utviklingen av denne tilstanden hos pasientene våre. Takk for meg.